Akersen, kan jeg få lov å friste med Bibelen? Dagens englegjerning at jeg skal prøve å få pushet Bibelen her på Nordli i Oslo. Bibelen har vi sett. Du har Bibelen, ja. Jeg har prøvd meg på forskjellige markedsføringstaktikker. Jeg har prøvd subliminal effekt. Hvis du nå skal bare si én bok du har mest lyst på nå, hvem kan det være da? Den. Bibelen? Ja. Du, det har jeg tilfeldigvis Bibelen her. Jeg har sneket den inn. Jøss, en Bibel. Skal det være en Bibel? Jeg kan lære deg å lage vin av vann. Jeg tror det står oppskrift bakerst, det burde du ha gjort. Bibel, kom og kjøp Bibelen. 145, så får du frelse. Nå, finanskris. Nei. Jo. Du har ikke større utgave da, som er kanskje litt dyrere, med samme forsikring? Nei, dessverre. Alle må høre til de som får solgt dette her.